Hei, nå skal jeg vise deg fem gode grunner til at du skal kjøpe denne bilen her. Grunn nummer én. ID.5 har en rekkevidde på inntil 530 km, og det er solid. Grunn nummer to. Kupéplassen er utrolig god. Her får du plass til mor, far, barn, barnevogn, bikkje, svigermor. Du får plass til alt her. Skiene. Kjør på! Grunn nummer tre. Bagasjerom. Et utrolig stort og romslig bagasjerom. Her får du plass til barnevogn, du får plass til campingutstyr, du får plass til skiutstyret når du skal på hytta. Apropos ski. Vi har skilugge som standard. Rett på fjellet. God tur. Grunn nummer fire. Design. Det er en perle av et design. Sportslig kupéutgave. Tilbyr det lille ekstra. Sitter som et skudd på veien. En utrolig god bil å kjøre. Den må testes. Siste grunn. Grunn nummer fem. Nå er vinteren jeg kommer til Sørlandet. Det er kaldt ute. Bilen har en utrolig enkel funksjon på telefonen. Du kan starte varmen i bilen. Du slipper å stå og skrape bilen. Det er godt og varmt. Deilig varmt ratt å sette seg inn i. Det er gleden. Hvis du vil se mer og vite mer om bilen, ta kontakt med oss på Gompis Auto Vest. Så skal vi gi deg god info. Du skal få prøvekjøre bilen. Kom innom hos oss på Gompen. Vi ses!